Det stor hending I førjon fyrst I faren I øld, ta I kongur vidjar. Hovast hans spyrande tjåskaparvetjentjen varska hver nutjar tøyer, korsten I anki føres flagg som vattrar, ta I høgthusdegar Sama vekkreren og tjaltre hava vært savningar merkja føringon I ølder, da Dannebrog som vunte verer av stong atlar førjar, ta I flagga verer. När tanken ett förrest flagg för att bonast I hoan och föregående fyrstan tog elta sia. Men I 1911 färra trutcher omklingar och I sättne få stora leiklot I flaggsövene av realskola I havn. Ur vaje kommer Kjeppmanssoneren Paule Dahl, gengo I flotje saman vid 2 år äldre Jens Oliver Lisberg ur familjen. Ein tredje namiger I flotjenon havnadronkeren Janus Össersson. Brott renner saman mellan tar trutjar. Atler hava stora rattlaner og seta seg fyrir I affär under hakre lester I Danmark etter lokna skolagongt I havn. Jens Oliver Lisberg vært han gava I namingren I flotjenon. Han atlei at lesa løgfrøye, då hans har store dreimer være gjerast amtmaver I førjon. De troi lestrararene I havn, bo han I pensjonaten tja fru Ellingsgård I Nalsjø Polskøtte, til reiehusene at han fyrir jokkon. Og I 1914 fær Jens Oliver Lisberg realskola pregv, og samme år fær han og Janus Össersson I Rasoro Akademi. Her hittar der atter Paula Dahl, som var færen her året 4 etter at jeg var låtje med skola pregv I havn. Der lesa atler gammalt mal, latin og grekst. Best som skole og byrja, prester fyrre veraldarbarda I am, og vanan å sleppa heima til å ferast, fana solujande. Lenga linja og I Kjeppmannahavn. Her hava folk I mange år, tidjes her av løtton og gongoferon og I fruløtton. Og fyrst og fetene at vinna okkona være litt flagg, var og eisningingen her. Og I 1916 kom Jens Oliver Lisberg og Janus Össersson som nyklakter studenter ur Sårø til Kjeppmannahavnar gengu I Lartonhaskolan. Der framfyrstner og hava orreie. Der færre opp I studentafellage og føringafellage og nekv saman. Det var jo ungdomsvinner og kom nekv saman hittest så ofta som möjligt. Det kom mest nekv med det utländska fället och blev inspirerad av den utländska sjåarkänslan. Søvan føreska flatje byrjar kanska her ute I långa linjer vid G4 Gås vattnen I Bergsøyne. Det var veteren 1918 at Jens Oliver Lisberg og Janus Össersson gynko reglelige turer her og ta fattprate jaunan og føreska flatjen og eisen om hvordan lidener skulle være. Føreska studentene I Kjeppmannahavn tulja og I farn og øld var og bøtene av sunne tøy. Tar som avvirskeier av tjåa-romantiska tøyar antanon. Fria skottmalen I Versailles 1919, som grunnfester var I hoksjonene om kjølsavgjera ratten tjokk for landes her, hodtog der. Sama var vi uslenske kjølstøyrestrempanene. Og han studentaboilen av Gary I Kjeppmannahavn, Regentsen, rann saman mellom føreskar og uslenskar studenter. At Usland hei finnst I flagg, og nu flottes vi av fullveldes lei, tendraje ein nasta og ungeføringen. Og I 1918 Jens Oliver Lisberg ferden av byggva saman vi Paula Dahl, og nu kommer gongt og atlandina et førest flagg. Og I husen hon 1844 og store kongeskate 92, leia av Jens Oliver Lisberg og Paula Dahl Kamar, ta etter for å nyere lesa. Og det alt som bender av at jeg var inne I Tarra Herbergen at føreska flagget var tekna. Akkurat skrivebåren som var størst, her rågeist kvitt pappur, og var båret fullt av imisken lid av en krite. Her var atla, og her var tekna, flagg etter flagg, inntil tar råande mellom studentene var I einen mål om hvordan flagget skulle være.
Det var så onaturlig vindmenn, Paul Dahl og han. Det var så oalmyntliga gode vindmenn. Paul Dahl var heim, han var mer familjen I ferien som mamma, enn hva han var I vei. Og I grein som Janus Østersson skriver, og I 25 minnesrite til føreska studentafellene I Kjøpmannahavn, greier han fra at alle oppskottene var krossfløgg, men trobeleggjen la I lidasammansettingene. Vi var kjøtt samsinter ut I at vi åtte at nøyta tar norren og litenar rett, blått og kvitt, tog rett og blått ensamalt for at være og dimt. Norge hei reian og Osland blåan. Skulle de okkara flagg ikkje lujas tarra alt og mykje, var ikke anna fyri at teka enn at teka kvitanduk. Lisberg skjeit så opp at krosseren skulle være blåavur uttast og reier innan. Føresko studentene høtte skund, tog nå skulle flatje beras fram av samkommet I Føringafjellan. Det var her I Bråhusgate 16 at Føringafjella helt førstegangsvarsle 2. mars I 1919. Og det var hentet det igjen, og I Taimon Hølenon, og I Varslohølenon, tja Deiva Felanon, at flatje lykka som fikk sånne vuxle. Og her var alt som Krupa og Genga kunde hentet det igjen, Johannes Petersson, Andra Samuelsen, og navnfremmer utesetter som Maria Mikkelsen, og så tar framforsende studentene vi Jens Oliver Lisberg og Otta. Erneier av gode undertøkene som samkommende Føringafjella vakte flatsjonen for Jens Oliver Lisberg og Janus Østersson og nordisk flagg og fanefabrikk og Anhøre Brygg. Henne Jens Oliver hei bøylagsere størt flagg. Nu gikk leien inn agær til Emil Johansen, som var nøkker år eldre enn teir. Emil Johansen var 8 år ur Bø og les godfrøye. Han var nevnt av limer I Føringafjella, stående I et kristelige føreska ungmannefjella hjem, og var sjettende I eisende formaver I studentafjellanen. Han bo I kamer 16 og kjente gongt og gærre. Ur hans herra vinteia blaktreie merskje første fer fyrir fruskondåte. Islenske studenter I tjastater våre, fagna og føreska flatsjonen vid undrande I hurra-råpen. Studentene krekva ikke flatje borster, men høtte da visser av utferd til Føringafjella og I Normanstelen etter samme sommare. Nu er vi heimater, så kommer det gengande, det det første flatje av 8. Jeg vet ikke hvor bærdato, anker andre bærdato, begynner vi. Så nu narskast der Fredensborg slott. Og her, som kom, det et sommarslott som konger platt jeg være. Ja. Og det så være Kristian den 12. som være her. Og nu han som bär, han tar inte att bära flagget. Hvis konkurren var och han sa det, så kunde han, och han var han Kristian den 12 var nettopp en person som arkast bäge, han var grulig ytterligare en utländiga reisende. Ta ett här fra Danmark och så innan tog. Och så säger han, vi var så lycklig, han är skilde näga var här av Vanti, och Sauren Vanti var här. Nå, men lykka mycket, ingen ville bära flagget. Pappa för beina, men jag ska bära det. Och han bär då, här hände ju inte vi då i. Det er ikke de aller finnaste. En høyde bare utesettende sjefladjen, som fra første dagen var røpt studentafladjen. Bra resen som Jens Oliver Lisberg tidligst at det var verre, atla gjerne letja mali om fladje for løgting at det kan støve til alt for eit. Men hinner studentene malte til å fære holigere fram. Men og sommeren 1919 fer Jens Oliver Lisberg heim til farger i fladjenom. Ur lommanon teker han bløyant og blokk og skriver. Det var en sollys sommerdag, at jeg fikk land I sigte. Underlig betaget følte jeg mig, da jeg I de fjerne blålige farver langt ude I horisonten genkendte mit fødeland. Mest gleder han seg suttje atter heimbygdena, hina naturvøkse vestan til og Etnheim. Bygdafølse I høyna, og veid av onkon, for en studenteren brottliga sast man fyrir gøt og gærar til gongo man mot bygdene, berføtter og vi fladjenon og I kjottene.
Kjøttmannen heter Drekkamunner standa kokaver til folk kunne være gesten inne i Bantomsheim med Hansara, Vestere av Fløtte. Jens Liv Lisberg føtter her i husen i 1896, og husen har vel vært ta 1-2 år gammel også, den eldre søsteren Jensja, som 2 år eldre, hun født i reisene, men de søstrene som eldre enn det så født i smyene her, som pape Jens Liv, altså langt opp må komme fra. Så det så flott vest, som også sier flott vester her av Byggva. Selv om det ikke akkurat vester etter så geografisk, så det her i huset vil jeg kalle for vester. Og her altså, ja, hun født her og har livet som badtom her og ungdom. Han får av bygden til havna først i skola og så 9 setten at lære. Jens Oliver Lisberg helst han første i familien som får borster å lese. Papen Hans Olavus overvalgsbønte og eier vel av gjør. Ta i kålavinnan teker seg opp i øytene, forvinner han så mye og i sølu av rattendom for gjørena, at han vil råd senda yngsta sonen og i hever så eisundar bokligar gaver til Danmarskar å lese. Famjen skipar seg som Kjolstøv og kommuna i 1908, og Hans Olavus en av eldshalen under Bygdaranon. Arreie og framfyrsne og i tidligst at han vært Jens Oliver så kjent, helst ikke kommet av ungen. Famjen ble en kommune, og det var Arreie. Og den tøyen i familjen, han skriver stod at det var en tøy, det var en oppgang tøy i bygdene. Det gjorde nødja kai, nødja drott, og spela, hiva båtarna oppi. Det var alt framskyld. Det kan tidsas som en motsøgn at han kjølstøyre sinne i unglinjen som gav okkom flatje, oppvaksen og enere bygd, her i huksjonen om rujusfellesskapen alltid har vært sterk. Familien kjøy Jens Oliver Lisberg ikke undantek. Politisk har det vært øyelig over sambandsfolk her i familien, som alle tøyer alltid, men jeg tror ikke det er attralsfolk alligevel. En føringer som fører ut til Danmark og oansett, så blir han kjølstørs sinne av. Og i heimesøynen hei han fladja stånd for første fer i førjen. Og hver familjen såleis sin første bygden hver et førska fladje vettreie. Og hetta fladje varveit og det. Det honger nu og i familjens kyrkje, og her vil det varveit til minnes som en heilav luter om Jens Oliver Lisberg, og til minnes at føringar hava sitt egna mestje mittlen æra tjauer, og til en store spurninger om æra tjauer eier sitt fyrsta mestje så velgått som føringar hava til. Jens Oliver Lisberg var ikke i familien for i alt sommeren 1919. Han i eisen i Ørende og i havn. Han i sett seg 4 komma til ved Johannes Pettersson og Fletche, men Monkon brester atlan. Han kom nok opp på oppfordring av Johannes Pettersson, eller av Kjølstørs Russland, ja. Og kanskje, jeg vet ikke hvordan en i Kjølstørs Russland var ikke selv han tar, men det ble jo ikke flagget, vet du, i havnen til at det ble mett at døyen var ganske stilt, ja. Og Fletcher kom så sår her, og ble så verande her. Han får ikke nyrett ved Fletcher. Som skilst tok hun ikke alle førjon tredalest undervis studenta Fletcher av første tog, heller ikke i Kjølstørsrørslene. Jens Ia Danielsen og i hver syster Jens Oliver hever i Sjånvarp samrøve sagt så leie som Bajan. Han var Kjølstørsrømme til å være.
minns så godt senast för Jens Basse var hemma. Ta säger han här att det var mest värdigt, säger han. Att vi kunde inte få Johans kyrkjeby till. Vi färd inte ska det betyda, för vi inte kunna få han till. Hver han ser oss så kurver han for bo i oss hjørne. Så at han vil snakka vi oss. Tog var han skuffa over Jens iver til reisene da han kom opp for fladjen. Han tror jo på at før jeg skulle være selvstendet. Nå skulle jeg flagga som alle studentene sikkert har gjort der nere. Jeg har ikke hørt at det var en lunkere börjar vi. Flere, og sikkert eisen Johannes. Og til vel tog jeg eisen at det her har vært flere flagger til ikke støv til. Jeg vet ikke om man skal gita når jeg ikke, men vekkramerske var jo et merke som de brukte. Og hvordan godkjent det er vært til ilt å si. Men til hvordan jeg som finnes lengt at du søvner som er slæ av ombående for føringer. Helt at du bispatøyene har man spåret til vekkramerskene i färgen. Det kyrkjebørstålene i æra sted. Så det kan godt være han er tilhengere av åken øron, men det er sånn ikke Ivas då jeg skulle man ha en norr längst, om man kan kalla det så flagg, så mest det rattaste til det. Lukter til at kjølstøresmennene i Kyrkjebø vil du hava anna flagg enn det som studentene i Kjøpmannahavn og tekna. Bæge Sverre Pettersson og Vatlaren Sigurd Pettersson taler vi for i øren flagge, men ikke til sammen. Sikkert har et oppskått om et annet flagg som ikke var et crossflagg, som var et duker, rei duker går rundt. Og Sverre Pettersson, han ville ha et crossflagg, men så er Sverre rei duker i blå kross, ja. Det tar helt i at dette var et kjølstyrt, heimastyrt flagg, eller kjølstyrt flagg som man har gjort, men det tar helt i ha et løsningerflagg. Undertøkan 4 flaggen til Sverre og Sigurd ikke den store, tog føringar vil jeg heller hava studentaflagge. Ungmannafelløyene veit at du fotlandstol. Flaggfellet merke virur ståna i havn i 1920. Utferer vera gjørtar landet vid flaggenon, som nu eisen gjør suttjo av Folkafonden. Og han skalte Hans Andreas Djurus irker i 1920 kveie til merkesens, som framveges virur sjøntjen som allmenne flaggsanger og karam. Båtar og dekksfør færa nu a sikla vinner tja flaggenon. Og i 1920 kommer unger bøndassoner ur skue og alla søker vi Batesund og Sigmunde. Ivervalten og dom til Lyte at han hei flagge at det i rong. Vi kom til havnar og fløtte baten. Og han la så flaggen og så vandlet om kvöldet ta for vi en liten bat ombord. Tog det 9 og 16. Nei, det skjedde jo ikke meg i havnflatsen. Så vidt jeg minnes la veit. Det er alltid ikke. Men sedan ble vi klea for at jeg først etter flatsen og postbaten. Vi førte posten vi samme bat i midten her. Men jeg har ikke brukt flatsen akkurat i midten. Alltså i postturer, det är inte gjort. Men privatturer, det har brukt det. Och det har de var väl. Nu färra eisene store skipen i a sikla vid nutja føreska flaggenon. Undangongomæveren en eldho av kjastøresmæver i Vestmanna, skiparen Ola Jakob i Skalum. Han var i Norra etter en nutja skip i 1923. Og skipene som lå av Esterlanden, de var grulig og spent og suttje etter skipet, da de kom til fiskeskap, de kom sin til setten inn hinne. Og da det så fikk jeg eie av Neptun som skipet er, da la det under Lenganesen, og det er det føreska flagget oppe, og det hadde der ikke seg fyrir i Østlandet.
Og men den Ola Jager sier til at han kom av havnene i 1924, og da ble han båsenter og kom han igjen til Fotan, og ble A-karter for at det var flagget vidt det føreska flaggen, og han fikk han av båt på 20 kron. Men i 1926, da kommer han som første skip på havnene ved flaggen oppe, og da fikk han eisende mult. Og det samme året tog Konkur og Vidjar. Og der ligger vi en stor herskipaflåta av havnene, og ta kommer Neptun ved føreskom flagge, og en troi føre skipatræt. Og nå får jeg seg her sæt når det ble flere og flere, så amtmaveren spurte til Danmarkar hva han skulle gjøre ved alle som malene som var i en flagge, og han fikk først i alle over til bøyene at han skulle lade som mannsk. Mannen som gav okkur merke, untes korten i ikkje suttja, hos i undertøk han fyret i vaks, som er inne kynkom. Nyrater kom til Danmarkar og heste i 1919, tog han så smått av vikna fyrir hervelier i omfar søtt, hinnare spanske sjukene, som herja i voja kvar i heimenon til Montem, og hver monkene bena. Som fra leisost at han 23 år gamle Jens Oliver Lisberg var deia sjuker, men tog at lakna var noen eirenda leis, traskast han til det sørste. Som jeg vil ha sagt, andast Jens Oliver Lisberg den 31. august 1920. 2 måneder åren måtte han berge seg ur sønnsjene ved høven febre, ta han langelig sjuker en måned, men han måtte opp til eksamen, og ta eitnast hon eisene at teka fyrsta part av det juridiske embedesprekve vid fyrsta karakterer. Da han kom heimater, får han i sång, og ta hei han 4 graders feber, så gjerne slapp han ikke ur sången. Han var lagt inn av kommunhospitalet og i Kjeppmannhavn hver han døde. Langgaben min, altså papi han sa, får nyer etter løytjon, altså, og kom opp til førja, vet du, vi kjipen, da, dranningen, eller hvor det var. Så at, det var, jeg halte at de gamle, altså omman og de syskene, var øyelig, syrkelig ondt alltid. Men jeg vet ikke, altså, så det var at han langna han fikk, altså. Ikke ble han gifter, og fikk ikke bød, når det samme, så han har unga beinleis etterkommer, selv om han har noen familie i bygden til hans. Stora, veldige familie, til nok så slekter fra Lisberg, altså, helt nok, altså. Hvil og i frie felagsbroer, tuart dronker elgåer. At Jens Oliver Lisberg feiren at føreska flatsjonon a kalla skolalardommer til ötlun føringon, men ein annar frasøgn oppruna merkesens strøyer imot i hesar i oppfattan. Og i 1934 dem, 8 år etter at Janus Øssersson og i minnesrite join og føreska studentafellanon, gjever Jens Oliver Lisberg heieren for at det var sett lidernar av føreska flatsjon og saman, skriver presteren Emil Johansen heilt æra frasøgn, og i minnesrite join og føreska kristelige ungbannafellanon. Emil Johansen skriver at han tekna i føreska flatsjon og kamerasunnarna gærre, og vuste Jens Olivere og Janus i teknikina. Tannfrasøknen kom som skilst, dott vi tjøy Janus i Øssersine. Jeg minns helt tydelig at papen hadde sagt, jeg begryper ikke at Emil kan finne på å si således. Jeg halte at papen helt av var så poinligt at Emil skriver som har gjort det, at han yngste at
bara att tia det bort. Janus Össersson hever ikkje lett prenta nekka attersvær til Emil Johansen, men i handrite til utvarsfyrelester om opprona flaksens og i skriva over eina for i holtrusjaren hever Janus Össersson korsten gjerne vimerskjeng til det og i Emil Johansen skriva i 1934. Jeg fann så mittel på brunnet etter papen et hefte som han hadde skriva om flatsjen. Og her nevner han at Emil Johansen hever en versjon som jeg ikke kjenner til. Det alt han skriver. Lettjast kan atreat hesa treate, at i 4 lestre om Jens Oliver Lisberg som Paul Dahl helt i utvarpe førja og i 1931 vil sagt at merskje var tekna av borenon og i utbudtarra og i store kongeskate, og ikkje av gære som Emil Johansen vil være vi. Men sama kusso grunnleggjande avsamter tar våro hver satellitenar av føreska flatsjon og saman, så litja Janus Össersson og Emil Johansen grunner li om li av føreskodeltene av Vestre Kyrkjegare og i Kjeppmannahavn. All flere føresk skip foru i 20 åren og sikla vi føreska flatsjon i Mastrenen. Etta domte dansko myndelagan og så lyte, at her høttu vi et heka begge Grønlandsløyve og Rujusland fra Taimon som flaggavo vi merkjennom. Amtmauren hever sagt vi myndelagan i Danmark at han helt av være orymelig at veida statsland til skip som førte det føreska flatsjon. Og Ola Max Andreasen i Vujker et dømi om det han hei trobelager vi at få Grønlandsløyve, at han er ved i havnene under føreskom flatsjen. Og det var en skip som ikke fikk land fra staten, tog at det er det første føreska flatsjen. Et annet dømi er til at Simon Chapole, som det røpte han, og Svinnen, som førte Polo i Klaksvik, han var kommet av havnene under føreskom flatsjen, og var så for en igjen lampmann etter Grønlandsløyvene, og amtmauren kort gjerne dyr. Men han var så heppen at amtslagten Jekman Zakariasen, som hei vært lagt ned i Klaksvik landkjen, han åtte en triing i Polo, og så får Jekman Zakariasen og tog nakken av amtmannen, og så slapp Søymet til Grønlandsvik Polo. Fyrste verelige samanbresteren vid Danmark og i flaggmalen fer fram og i Osland og sommeren 1935, og i samband vi Hatøyarhalt til minnes om 1000 år av stavnsettingsene av alltingene. Negvoland sendte på til Hatøyarhalte, førja løkting hever eisene finnes innbjøving. Det er samtidig så at Evamiten skal påsa vekna føringar. Ja, Negvo i Kjøstersmenn helt visste at Jans Persson skulle gjøre det, men da han kom så, jeg vet han skulle påsa vekna føringar. Og atlan var så han at man hadde ikke man gjort nega samtidig og flatje i tinsjen og ta. Men det miten sier Gussir i sin endminning om at han kjem til Oslands at han så ble spurter hver en flatje han skulle tås under ta han tåsa, ja. Og han sier så merskja. Og tar finnes så fætra, Oslandar finnes så fætra trimon fløkkon bara kjaldrun alt det var. Og det blir så vondt på stångt ta i mitens helt rød, ja. Danska sentinenten i Oslandet vi fortsattes råherren om Torvald Stavning og Oddan var ikke kunna om at Oslandingar får å vinta merskja stång ta i løktensform over en tela hjem. Det er bøtt i heldre ikke om høyren at Oslandingar av misgavon vondt og esterryska flatsja stång helder enn Dannebrog. Det er kraut og nå at føresko flatsjene våre tidsi nyratter. Oslandingar kjente seg krøstar og etterløygavom. Danske fortsattesråherren sier jo i vital vid politikken at han har i harsta bæg og uslendingar og føringar fyrir tilboren. Hetta var kort inn ikke alt. Ta i ombøyne fyrir førja løkting skulle avduka ein minnesværa iver tar tjei føringarnar som da jo ombora sloppen i Akorn under Osland i 1928 og som gruvner var i Reykjavik var atter elter og i Kolne.
Och ta en här dansk ombudsman i Island säger att foten och minnesvärn swipar in i mest och inte Dannebrog eisen så då är det jävligt over. Och för en gång så mycket alltså kommer att säga men så färre vi att finna. Men där finner inte Dannebrog. Oj, rätta och jag lägger rundan om foten samma vid det första platsen så han rymde sig där alltså vill inte hejda som försk showman som Mr. Löv i Island. Tror jag att det är så mycket stor antydning för det, vi ikke brukte mest som alt. Tilboren i Island gjør det helt søkt til at Olavsøkan i 1930 endar i roeleikan. Nekvar gjørsborter gjorde at hatt er halda 900 år minnestegjen for i Olavhalkan. Særlig Olavsøkan-enten som lagtinge sette at leie at pratika skulle ha føreskånd, men politisk undertøka fekst ikke fyrir tog. Samma var vi atlanene av venta føreslagga stånk av Tinkusvallenen. Støvan tog spent og i døven og fyrir Olavsøkanen og da prutlar under låtsjenen. Som ærerføringar gjerra kyrkjøbemens i eisene til affæra Olavsøkan, tarramittlen Fegganer, Johannes og Paul Pettersson. Og hevat her i kyrkjøbø veri og iva studentaflatjen, så det firevarene nå bortere. Ta det affæra til havna til Olavsøkan i 30. Ta hava der alltså länka på podd. Här vet jag en badamaster, vi tror det kallar badaflatchen och så. Det är så mest så ta hava där kurser till en rättliga grejer stöv till te och mest är det där vissar och andra när folkafon och doktorer runt. Så ta väl te fältne som har samlats om te. Ta te till te stöv. Olavsøk i aftan folkafonter her og doktora grunnt ut i reine. Johannes Pettersson heldur røve fyrir stårare mannfjöld og sett verre fram oppskott til fundarsamtikt. Her verre med landa kraft at i fyrjon skulle føringar flagga vid føreskon flagge. Og doktora grunnt gonger leien igjen i løgtinge vid fundarsamtiktene. Tinga krosser helt at detta måtte være størsta kravgånga i fyrjon og mette at 2000 folk sauna og stått han fyrir løgtinge. Medlentarra som færre inn vid fundar samtiktene Johannes Pettersson og rithøvendren Jørgen Frans Jakobsen. Løgtingsformauren Edvard Mitens syter at halda nekra røven, tog han eldre det være vanlest at hosa vi en av oppøstamanna med kvem. Mannfjölten vonbrotten av løgtingsformannen og gjør av at heisa føreska flatsi av Tinkusem. Nekrer fosterlandsanger vera sogner, syane for ungdommeren iver i kommuneskola gæren i dans. Johannes Pettersson fer oman av tilhaldsrutt av Vershusenon, klokkan 3:15 til 11. Olavsøk om morgon klokkan 8:30 kommer sambandstinkmavren Andra Samuelsen i løgtinge. Han tekur flatje nyer og atlas her til politiet vittu som funnet gass, men her stångt. Og i stegen fer han igjen til amtmannen vid flatjenon. Nå savnas løgtingsmenn til skrugångarna som skulle færa ur tinkusnon klokkan 3:15. Men skrugångan verjon så fullmanna. Bara 11 tinkmenn fær i kyrkjem, 12 settes atter, kjølstyresmennene og januarmennene boykotta av danske pratikerne. Skrugångan vi løgtingsmånen og amtmannene får hett og ari hene av Tinganese, og ikke ur kyrkjene som vi kjenner det. Og middagsleite var stor mannfjöld sauna her ute. Johannes Pettersson tog året og helt ena etjande røve for allare mannamykvene. Hva amtmauren hever hilti hesa ofrabo av røve vidar vet ikkje, men fegen hever han heva mere. Hans Andreas Tjurus, som irsthei i flagsansjen, var eisene tjastater av Tinganese. Medan boja var at gongan skulle færa våre fosterlandsansjer sogner. Klokkan 1:30 fer skrugångan av sted heim etter regnanon. Samståndet som løgtingsmennene færa av Tinganese fer ein undergånga hiane av Møllersbrygg. Det er studenter og merkesmenn ved føreskonflatjen som har finnet undandagsløyve fra løgtingsformannen, tar vi tar i treit at har genga fyrir seg og ikke komma iblant vid tinkmannas skrugångene.
Gångan vi studenten og merkesmannen nå kommet nian etter årvinnen. Og tingmannaskrugångan, som har gynnt heim etter regnen, kommet av Husabrygg og ved Åman og i midtelen avhalshuset og gamla bokhantel. Men ta og studentene og merkesmennene kommer nian av hattene til Jakolutzen, ta det her undan tingmannaskrugångene og det til 4 daimon, ta og gångan for nian etter tingosvennen. Og han vaklanon overstorman fjölstikva saman. Tei undras som vera manan at løktingsmennene genga 18 flaggmennenar. Oppe vid tinghuset standa politistar 4 flaggmannen og steggadeimon. Sverre Dahl, som en av 8 mannen til merkesmannen, tråkar å sleppa inn av tinghusvøtlen som løktingsformaren hei lovadeimon. Men foten høtter vi at handjakan våar han ser inn av tinghusvøtlen. Amtmaver og løktingsmenn genga nu inn av tinghusvøtlen og sessast under tinghusen. Paul Petersson venter seg til tingmanningene og kunnskjer 4 dem og fundarsamtiktene fra doktorer Grund, og heider av tingformannen takka danska flatje nyer og heisa het føreska. Men amtmaveren kvesser ujan få han av tida. Nu får han sjankfella under Lashli av Jekvanne Vågstein Sintja fjallprua heim. Paul Petersson gjør en røynt at takka danska flatje nyer, men politistene stekker noen. Han løser nu så et flagg av båtsmastrene, fer inn i tinghuset, opp av loft og inn i sovrummet. Men hvor hesen Paul Petersson, som nu i fer via skriva seg opp og i føresko søvna? Han vært bønt her først og fremst. Han var ikke politisk aktiv som vi skilja da, så han var først i halvdjong. Han var først i sæde løktingen stilla i opp til nægga såvaret. Jeg vet ikke om han sæde kommunestyrene, det var sikkert kjør. Han nok 4 der mest finnes vi gær, men Jack Øyl høgte på i alt dette norrländska samstarvet. Paul får i estera vindejanon, hongte flatje ut og røpte «Lange livet til føreska flatje». Som folk så, lika mye som de gjør forskjellig, så alt var tilgivet. Og han hørte til slæge. Han kunne gjøre også som var sin bort, men alt var tilgivet, og det var han, skjønner. Amtmaveren hørtes nu råpa «Ta den klud bort!» Valdemar Lutzen og i hver middelen avskårene råpar «Lät henga!» Amtmaveren røpte så «Ta den fulle menn veien!» Nu sast ein politister i vintanon samma vid Potlen. Han driver flatje innatter, men løt oss hettne han kjør Potl-flatje utatter. Nu politisteren atter av Suttjam, og Potl kjør til kjøtte av. Han atler at takka Dannebrog nyer og heisa føreska flatje av løktingshusem, men fer ikke løst løgnena til under festner i galvenom. Jeg sier at det han som har brukt det da han skjæra seg flaggløgnet av Dannebrog av sinne. Og det nok en vanlig, jeg vet ikke om man kallar det pinteknøy. Før hadde det vel, før hei alltid en knøy på pjøsert. Det her var den vanlige maten hadde etter på. Du hei kanskje ikke sånn egg bestikk og knøy og gaffel først og inntil folk og alle søk og annet. Så det var pura vanlig at man hei en knøy. Og Sjåvand, han jo ikke ferdig til havner og sagt at nå får jeg bruke hentan knøyven i kveld eller det, eller jeg skjer flatjen i. Han har bare haft han i pjøsert og han har tid til han. Kvastermannen har vært sånn, han klarer å kvette løgnet av i egen, så det er ganske bare godt. Vi vet ikke hvordan folk var støtt her av Vaklonon hentet det igjen, men som skist var også i vatalen om en av de største mannfjøl som nekker myntest. Og det var sjånarvåttar til en hin markottligste leitjen som nekkende var færren fram og en av de ålasøke. Oppi under tinghusen var alle skrugången kommet inn, her skjøt tingmenn og amtmaver, men oppi i Erva og i vinteren Estaremegen, her sast Paul Petersson komme til Kjøntar, vi knøyve, og han kjører ikke beinare enn at han kvetter flaggløgnene. Det var sikkert vært delt av meningen til han, men havnen var jo alltid kjølstøresborgen, så råkner vi at det var alltid vært nøge for som ikke var dumt man gjør så litt så ser han så voldsomt som det. Vi jo et friar folk, kjenner jeg. Og hatt det var jo en provokasjon, men jeg hadde sjålet at det gjør ikke man provokerer. Det det gode, så lett man tog ikke mye frem hvis det ikke provokerer. Ein parster om at fjöldene faknar Pottle vid hurra-råpon,
ånder skjelka og øttast. Han har sangfella var just kommet til reglene sametta folk. Men nu var røringeren så staurer at sangere takna igjen. Amtmauren ui øyenen og rymer vi sambandsmannen Oliver Effersjø og i hølnen av seg. Størfingen og hatierhalten alltid oppløsjen. Ola søkerkantaten som Edvard Midens og Jekvan Vågstein har skrivet til dagen verer avløst, og tingfunderen mest bare et eide. Foten krauti at herverksmæveren var handtidsen og setter faster, men måtte store mannamikvene som gjør det mannkar man, formåtte og politistaner på eier så lydde. Paul Pettersson tjekk til leser for Ola søkene. Johannes Pettersson såst vera båren i guldståli og i mannfjöldene, som seitni helt ivra skansan stryk av Dannebrog. Flaggløyna var kvett og ståndjen løk nyer. Og i stegen var føreska flagge nelt og i ståndjena. Som vera mann var bløyene av gåse etter Ola søkene. Dimmalatting øtaist om tilboren. Det meget beklageligt, at en halsnæs unge fusentester således kan få lov til at ødelægge festen for hele den store menneskeskare, der var ankommet til Torshavn for at overvære højtideligheden. Ved fremtidige olejfester det nødvendigt at oprette et borgerværn til at sørge for ordenens opretholdelse. Foten oppløste for dansk fjallmidlån at Paul Pettersson kunne være akkarter for grein i refselovene om krenkelse av lovbefalende forsamlingers forhandlinger. Mali enda i kjærrugesadvokaten, men enden var at herverksmæveren fikk han båt. Så jeg vet ikke, så hadde man så hørst at han kunne jo haft vært helt gale for landasvik ta i tøyen. Det var jo deiadommer for reisene, så det kunne ha vært helt gale, jo. Sedan så har det struja og åpenbart at han skal festa gæren til at han var heimelig og reina straff i attest. Det nesten som å bli politist og køyre prøve gamla det. Og så at det lengt frem i tøyen, så fer han der virkjenninger. Han arbeider altså løyv, om han så ikke ble, altså podl, om han så ikke ble politisk aktiv i sjølver, beinleis og i politikk, så arbeider han for Norrlanda samstarve, for bergførsk og Mali og norrlandsk samstarve i middelen. Ja, självsagt fralsa tjover, det det som om det hele tar OM og stadigvæk gjør tjannek og nævåk. Og han fer med landa så her, ikke det der, St. Olavs medaljene, og hitt som eiter, ordenen og medaljene, og han fer reisen til østlandske falka-ordene, og han skulle nok få alltid danska riddarakrossen, alltid, men det fikk han så ikke årsak av alt løsning. Men det var ikke hvordan han har lagt ut av det snakket. Akkurat han hendte ikke utredt vi at Dannebrog var til nier, at hun gjør seg ikke mer for seg enn noe annet. Det var jo lengt inn i, folk hilde ikke, altså helt ikke flaggfella hilde til at det var godt, og de aller fleste tog frastøv fra til som hendte, ja. Så jeg tror ikke at han hendingen hever brøtt noe. Rumple og Aulasøke i 1930 enda jo som en sier eller åsier fire føreske flaggrørslene må være torført atle om. Stått etter Aulasøke i 1930 vil det førje flaggfella stående. Fela i skipar av kvarjar i Aulasøke i 30 og Arnon fyrir kraugonge av hetlen i Tinganesi i Braskansan. Og i 30 og Arnon suttjast begge framsteg og attersteg og i politiske gongten i flaggmalen alt etter hvor i samgongen. Og det jo helt uvild løsning i malspornisjen at det brøydest vi minnlotan og morlotan, altså det slåsterflokken her morlotan, så samtidig man har brøyta malet til før skolemal og det i sambandslokkeren her morlotan, så vil man ikke gjøre det. Og det det samme vi flaggen om. Anki røkjes fyrir eine breiare semju i Førjon og i flaggsporningen og i 30 åren. Men i 1904 brøytast 4-13 og i flaggvierskiften okkara grunnleggjande. Seiten i Hamsbardegi brosten av og ta i Danmark verer hersett, valgte stor avvissa i Førjon. Langt han 19. april da Danmark verer hersett, ta kjemmer roelse av sjåmennene. Morstane Arjun vera vi ur Aberdeen til Førja vid Trålaren og Mutjaberg. Og han kommet om Pentlandsfjøren, ta i tøyentene frattast. Og han teker heisa det førska flatje av Trålaren beina vei. Så det hinveien, tar som silt i ur Førjun.
og nyer til Ånglands ved fiske. Her hender det at Esterødgen, som var et servoskip, for å Klaksvik ved fiske den 12. april. Det er altså Arjen selv hersettingsene, hun er ikke finnet der etter. Og da det kom ned mot Orknødgen, da var det der stekkeier av en breskund vaktaskipen. Og da kom hun bort til der og bygde der om å stryke det danske flagget på denne veien. Og så var det spørningen hva det så skulle flagge vi. Og da sier så skiparen, Hans Mikkelsen, eller kaptein Mikkelsen som der røpte han, at han er føresflagg ombord, og hesten her brestje løytnanteren, han tok og heiset det føreska flagget av Esterødene på denne veien, og sier, nå kunne han sigla trygt ned til Aberin. Altså, da Bretar kommer til Førjar, og Førjar ble hersettet 17. april, så det vi en erklærer en politikk, eller en uttrykt en politikk om at man ikke skal brøyte næka i Førjar, men Førjar hersetter, og med Danmark skal hersett. Så man vil varbeide en status quo-støve i Førjar, og Churchill sier det jo beinleis i 11. april, en røv i undersøkningen, at man hersetter Førjar av strategisk grunn, og at man har krutje for at avlever og kjenner atter til Danmark. Den 22. april 1904 kunne i brestje konsulen i Førjøen Fredrik Mason amtmannen om at bretsko myndelegene godtog og ikke dagsflagga føreskon skipon og krauto at skipene skulle sikla under ørenflaggen. Hilbert Amtmaver gjør det at det imot Mason greit at Danmark får ikke godtaka at føresk skip silto under ørenflaggen til danska. Føreska flaggen vil du daner ikke høyre talen om, først og fremst tog er føringar sjálfur tog vi ikke undervitt tog, sier han. Hetta munte, færa tøyen til jeg genge at et annet flagg, et utanvelta grønt flagg ved kvitum krosse, i ombuna som neiløst av trætene. Men jeg halte løyde sinte oklart hvor egentlig han kom vid det grønne flaggen. Det var vel de ønsken høyre talen om et grønt flagg. Og jeg tror ikke synes noen mening i det hele. Men det var sagt onkel til at Mason kom vidt, men jeg er ivesløyde. Det var ikke Amtmannen som kom vidt. Han kom ikke vid det grønne flaggen. Altså, man kan si han ikke, men det kom han ikke vid. Det Mason som kom vidt, ja. Men varst du, Mason, da han kom opp her, han ble beina veien kamerater vid Amtmannen. Og begynte å kalle han for governor. Your Excellence the Governor, eller His Excellence the Governor. Men han sier selv i en rapport til London at han var ikke governor, han var det som tar opp til county sheriff. Og det har vært den rette titelen. Men for lykke som du vet, at gjerne sin det større, så sier han the governor, skjønner. Og kaller han for hans excellency guvernøren. Nek fundarvirksomhet nå mellom føreskar politikarer. Meireloten i landsnevndene vil de ikke langer lete amtmannen være ensammatlan om å samroast ved bretar, og krav til å slippe av fund ved boarparstar. 24. april klokkan 2 funder mellom bretska konsulen, amtmannen og føresko landsnevndene. Føringar gjør greit at herra skip skulle sikla under føreskon flagge. Amtmaveren tog oppatter at han, Danmarkar vekna, godtog ikke anna flagg av føreskon skipon enn Dannebrog. Det tog framvis lengt mellom parstanar og støvan kjørst alt spentare. Kalla veri nå saman til folkafund av Tinkosvøtlenon. Stormanna mekva saunast av vaklenon klokkan 12:24 april. Hakon Djuros veri valgt til fundarstjóra. Johannes Petersson talar til fjöldena og melder til at fundaren samtidig renna avheitana amtmannen få han genga føreskoinsjonen av møte. Klokkan 12:30 fyrir stor motmeldeskonga man til amtmannen. Ein sendenevnt ved Johannes Petersson, Hakon Djuros, Andreas Siska, Paula Dahl og Johan Samuelsen skal hanta amtmannen og skrive. Og stor mannamekva heldur at han ataimon. Det mynte mig at i oppreisningen var i Paris, du sier han som ikke får hver og i pøbelen, som man sier, storma i Bastillerna først, og så Versailles og Toggerei i Frankrike og Skinji her og vassa i rundt her som det, og du flotte havan og Versailles. Så la oss følge det videre. Høgnemår, som var mellom tar engstå i gongen i heta kvölde, hever seitene lyset til han som Hilbert Amtmaver skriva i omhenta tilborden,
og i brevaskiftet vid danska sendiherran i London, Reventlow Greiva. Han sier at det var en 300-400 folk som var møtt her av Tingusvøtlen, med de sett vanlige, hette stadigvæk brev til Reventlow, med de sett vanlige orostifterne, med Paterson-familien i spisse. De som var i Hampa-folk, Paterson-familien, og i Odd og Egg og Høvdingar. Men, sier Amtmauren, at de får så under råben og larm, får det ivet til konsulen. Så gjerne forgångan vi flaggmånen og åtta ut i Rattarra at hitta bretska konsulen Mason. Ur en vinteia og gjennom husen i Rattarra talar jeg Andrea Orsting for mannfjöldene. Vi stod i Rattarsprekken, framför konsulen og Andrea talar jeg. Og så får folk herfra får folk ei atterheima til bojen under larm og støy og alt det skriver han på meg. Spenningeren merkest alla stene, ta i da lyser 4 deg morgenen etter. Det 25. april 1904. Alla stene var gitt hver brestje konsulen mot i atlan. Høtt og tiltøkjene til frema 4 flatsjonen, motmeldesfunter og skrugonker, heva sannførstan at flatje var hjertablå tjåføringen. Klokkan 5 fikk Amtmauren brev fra breska konsulen, og brått for å stortøyende genka. Fredrik Mason hei tidja avgjør at merskje skulle veitra og øtlomføres konskipon. Tøyendene var ikke votta at fyrir eit, men ta i BBC samme kvöld kunnkjørte fraboanina og i tøyendene var han ikke livet langer. Det ikke ivast i at det en trust fra folk i ferien som gjør det, at han etterligger til at han ville gjerne ikke legge seg ut i vidskift i ferien, som kunne hjelpe seg selv. Jeg halte at det folka opinionen, om det så må si, jeg halte hon var fyrir en føreskomflatje. Altså negtan fleste føringar var fyrir en føreskomflatje. Det halte jeg. Atler føringar våre korsen ikke lykka fekner enda det igjen. Tja formannen og i sambandslodgen måtte hesen 25. april være en sorgardaver. Amtmauren sier at han omgående sen andras sammelsen så sorgartungan og så oppgjøvande som han deg. Da faktisk var vidkjent. Og samme år så merskje hever finnes formlige virkjenning som allmänt føres flagg, sasta Vaitra og i havnene og i New York. Og da kom vi til New York den 12. november, og da hava der heisa det føreska flagget av Sannen. Og skiparen Edvin Thomsen, han greier låsen fra hvordan virkskiftene var ved flaggen, og han aksepterer det så løs som det var. Men ta der så koma inn i det innere i havnene i New York nå, for der en morsa fra landet av, og spyrja hva det fri skip som kommer her, og hva tjåskaperen og så videre. Og Edvin sverre så atter at tjåskaperen føreskull, og da ble tøkten inn en dag. Så spurte Reina fra træt om tjåskapen, og han sverre det sammen. Men ta tømte låsen som så sier han igjen, si at han dansker. Så sier han at tjåskaperen var dansker, og så slår på der inn. Man talte det føreste sjåmenner og fiskemenner, teir eie heieren for at vi har flagget der. Det halte jeg. Teir flagget som sildi under føreske flagget, og halte ingen annar her. Det var andre som hjelpte til, og treet så, men negv til eisene, men det føreste sjåmenn som eie ærene av at det føreske flagget er et flagg vi kjent, alle seg seg der. Store spårningeren var nå, og virkjenningen 25. april 1904 var en bra fønske skipan, som Danmark for å krevja sette ur gilde atter, ta i krutje være av, etla om hun heie værende gilde. Men det skilte kjøtt og etlom brøkton at daner atla og ikke syda føringen ratten til flagge etter krukslåk. Og det er alltid at øtler samt om, og sier til aller fleste, det kunne ikke være i stedet. At man kunne ikke være atter til de støvene som har vært frem og undan. Og det visste danska kjøtten øsene. Og så bare fast av at den skipan, altså midlertidig styrelsesordning som det som var galtande under grunnen. At det var mennesken hun skulle bare være galtande med en krutje vær. Men da krutje var i stedet, så sier danska kjøtten at denne skipan skal være verande i kilde til vi får noen nye skipan. Og hun var så galt at hun lykket til hemmestyrkla hun kom i april 84.
Så man vill känna så danskar så att man kunde inte förakta till det som är landstøvn. Så att de kan nog vara det här som sambandslockar helst vill det att till. För det här är flagga tydning. Det här har alltså stor tydning att amerikaner länder om månaden och så sätter där amerikanska flagga om månaden. Så det är som att här är vi är några som saunas om några ting. Och vi tar alltså inte kvar i judamålen den riksdagens. Vi tar så för oss i landet och vi på samma måte här var törv och att jag visste att vi inte akkurat lyckas med att lida. Och det här var en sang som säger att vi är för engagerat och kjall där kanske det inte spetsliga frambor, men alltså det är vi. Och det här vi tar var vis akkurat som ett land för oss. Öll folk i färgen är gått flagg i det. Och inte kunde huxa sig för att ett annat flagg. Så fräger är vi det lika väl. Det blir en hänga.